can scarcely contain our anticipation. Damn. Huh. Don't scare me like that. Nice. It won't fit in my pocket. Nice. Pedro, fuck that. Not responsible for lost buttons or phones. Hakuna Matata. Don't do that. What? What? Don't Hakuna Matata. What? It's illegal. Why it's illegal? I go mid. Are you calling me white? I'm from Romania, my friend. I am from Romania. Oh no, no, you're not from Romania. No, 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 you are not. From Spain. No, no, I'm from Romania. You can check my profile, my friend. And you will see. But what if I am from Romania? Toby, sorry. I'm on my way, my friend. Hvis dere går sammen, så... Nice! Good green. Oh shit! Good, good. Karl Dick is really good. I want to say to all Merry Christmas. Yes! Merry Christmas. 2 days, 2 days. Yes! Yes! Jeg svarer ditt, yes! And Happy New Year. I want to say Merry Christmas. Guys, yes! I have changed 5 losers in a row. It's very bad for me. Hva vil du det? Oi, der igjen! I played 2 matches with trollers. Jeg har ikke spurt mid nå. Det er 2 mid. 2 guys mid. Ah, sånn. Han går vent. Ja, den fin. Oi, come to boot, come to boot, my friend. Come to boot. Ok, ok. Ja, den fin. Det er den. Ja, den fin. Cool. Jeg tror han gikk innvendt, ass. Kan jeg få SMG eller noe sånt, eller hvis du ikke har den? Nei, jeg kan ta den. Can I take your SMG? Stick, ass. I'm gonna run. Ja, sure, you can take it. Skal du stick? Ja, stick. Er det en douchebag? Er det ikke? Jeg har ikke. En douchebag. Jeg har ikke. Ikke være en douchebag. Stick med hare. Slanger. Ah, slå den, ass. Aper. Aper, ja. Ja, jeg er sånn. Og Per. Jeg kan ikke se det. Ja, det var så sjukt jeg ikke kan se det. Vi gav opp mid, kind of. En min. One min. Det er helt min hjemme. Du. Det er jo. En på deg. Garage. En kommer bak deg, mot Twiki. Du tok en andre, du tok en eller? Da tok jeg begge, what the fuck? Boosted, boosted. Boosted animal. Mid, it's mid. On the boosted zone. Ja, der, der. Du får se på det. Nei, brutal. Han bomma som bare det, ass. Jeg synes det er lettere å spille uten briller, men det er vanskelig å se. Can I have one go, please? Gud, du droppet meg av et vekk. Droppet meg ikke sånn her skjer. Thanks. One B. Toxic. Oi, jeg fikk en... Jeg knuser min. 4A. 4B. Time to help you, purple. I'm flashing, I'm flashing. Yeah, one side. Jeg drept den ikke. Fuck! Hit over 60. Det er en som er vent, checkers. Den gjør det. One is vent. Du skjønn. Nå er det. Cheat on track. Bare mandi.
Jeg er usikker på den går en squeaky på sånn. Kast den, ok. Nei, nede. Usikker. Tror den kjører på, da. Kjører bil. Tutu sier onkels bil. Den kan kjøre mange mil. Vi kan først, probably. Først det? Du har deg imot. Let's go. Hvis vi ikke får den tiden nå, så kommer den til å forskjøre på. Så, ha. Perfect. Jump close. Jeg ble så jævlig kokket. Jeg gikk for mot. Hvorfor gikk jeg for så rart skutt? Han åpner ikke. Å faen, er det en min? Hit og 24. Å, nei min. Jeg er skuffet her nå. Ok, jeg kjører et team. Jeg sovna litt her, altså. Jeg gikk liksom for 81 nødskop. På fyren når jeg bare kunne holde deg. Jeg lot den pike. Litt B. Ja, alle tre B. Litt høy. Da sa jeg ikke. Åh! Altså der, med AC. Nei, trei. Fyll ikke. Can we rush mid? Yes. Ok, let's go. Deilig bolig. Alle prøver alt fritt. Det er sånn. Vil du bises? Hør om min. AVP toxic. Merist. Jeg bare chiller litt. Ja, jeg hører folk i bordet. Åh, det er ikke så headshot. Man dør. Ta av. Typ av Epon. Det var to stykker der. One toxic. Den er så mid. Den går min. Ja, Mika. A. Den går A. Kom prøve nå? Nei. Han bare lyd. Nå rutter han siste. Han siste. Alle, ja. Min. Min. Han er i hjørnet. Uff. Fucky, fucky. One red, one quad, and one forklift, man. Du vurder, du kan vurdere. Tror jeg vil ha gått for litt exit, så jeg... Jeg tror det er riktig godt å bare gå for exit. Har vi buy-ins runde? Go to save, better solution. Hvis at vi har buy-ins runde, så save det. Hvis du ikke har buy, så save det ikke. Jeg har buy-ins. Stille oppå der da, for ganske inn i sengen. Oppå der igjen. Hvis du går oppå her sånn, så kan du pike, og så går du tilbake. Hopp, crush. Du må crush. Så spin over, du, ikke fight det, ikke fight det. Jeg hoppet opp litt dealer, fuck meg. Ja, la det bunke. Ok, now we can buy. Yes. Var ikke den beste buy nå. I go B again. På skudden så kommer jeg sannsynligvis til fallet vekk. Ja. Så igjen når dere rutter CT, så blir jeg... Jeg flasher over deg. Jeg flasher nå. Jeg feiler. Jeg kan flashe inn i nummer, så kul. No step in B. Jeg kan flashe inn i nummer, hvis du. Det er en boost. Jeg flasher nå. Nei, fuck, det er 2T. Tumor aiming.
Det må komme ha mid nå. Det kan bli A-set, en tur. Oi! Ja, de har litt mer nå. Det er folk på highway. Ah nei, kanskje ikke. We found dead. Uff. Han kom inn grill. Han legga. Let's go. Red. He's low. 71. Han er low, han er low. Bare bygg. Bare bygg pistolen. Du skjøyte ikke? Jeg skjøyte ikke. Bygg pistolen, han er low. Oi. Sight, man. Low. Sight. Ok, kill. Rekte. Ja, rekte. Rekte den der lyden der, så rekte. Akkurat den lyden der, man kan høre en viss lyd. Det kommer en ekstra lyd, så etter tisen. Mm. Det er litt vanskelig å forklare den, men jeg tror man har spilt den liten siden, så... Så merker man ikke det. Eller det var litt lettere når, før i tiden da man har spilt med musikk også. Jeg ble vant med musikk, og da legger man fort i merket det. Her er Christian. B, B, B. One or two B. I think it's B. Okay, it was 36 there. Headshot! Headshot on sight. One low. And pushes it right. Me call off. Det kom en midde. Og det er ført. Jeg får 1900 for å ta. Så det ser ganske mørkt ut for helgen. Så jeg tror vi bare får kjøpt bytte. Nei, faen, den kan stoppe den. Vi får se. Du, spring med oss. Pushes skriken. Ah, han tenkte jeg også. Nei. Har du legget den? Hvis du vent, så... Hvis du vent, det er litt, så jeg kanskje... Jeg hører en aim igjen. Åh, han holdt oss! Ja, kanskje var han hørt da. Nå ser den ikke fortsatt, men det kan være at den er på et litt annet aim. Hva er en toxic? Det er min. Tror du det er et annet aim? Det er folk det med AP, i hvert fall. Det så ut som han så meg. What? Skjønner. Hva er det, Roger? En squeaky. Toxic. Kill toxic. Den var forvirret av hvor det var, ass. Det der var en silence våpen som fikk av den fulle portalen, ass. Den var jo sånn... Han bommet på det AVP-skuddet. Jeg tenker om at reload der. Det var så kult sett da. Vi skulle gått ned av nøffen. Ja. Det er helt, da skjer man det ikke i det hele tatt fra vinkelen. Han legger som en gud han for deg. Ok, let's go. Ja, det er bare ha, ikke? Fordi hvis de må... Hæ? Hvorfor er alle sammen med å be? Ja, det er sant da. Ja, yikes! Så får vi... Nei, Johan var Ica. Ganske mye for neste. Vi vil ha en Ica. Nei, vi tar en Ica. En full Ica. Nei, nei, pistol Ica. Let's go, let's go! Oh god! Tobi! One vent checkers now. Checkers, Petro. B, B. Headshot.
to low. Okay, det er en som lå. Den går mot oss nå. Nei. Ikke noe crunch for det. Nå kjenner jeg. Han var klar for det, altså. Jeg kjenner. Han var fødder. Jeg smoker meg selv, så at de tror at de kommer til å komme med meg. En er klart, en er klart. One throwing the smoke. Fuck, jeg feilet. To sekunder. Nei, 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 nei. Ok, men jeg fikk opp her. Eller hørte hvis vi vinner den. Jeg tror jeg drept den, så jeg sluttet å skyte, men jeg hadde ikke så mye skyt. Fordi han held på å reloade, altså. Vent, er du til bomba, eller er du til han? Jeg er til han, ja. Det, altså, for tiden min, så det, det blir sånn, altså. Gjør det noe om du dør etter siden på setet? Jeg tror noen sa at du ikke gjør det. Jo, du får penger for å luse. Du eller for å dø. Ok. Check us now, one check us. Jeg flasher bak deg. Tror du det? Ja, men kan vi sette? Kunne du bli sitt? Shit, ass. Du flasher ikke bak. Headshot. Ja, jeg venter. One headshot. Ja, jeg skjøt. Nei, det gikk bra, men... Høy, nå skal vi... Uff, en i vents. Jeg tror jeg hører flere der, jeg hørte to sikker. Du kan underhand flashe. Det funker jo bedre. En er på site, jeg tror han under checkers. Easy clutch, easy clutch. Easy clutch. Du kan molotov headshot. Det kan jeg ikke. Å, du sånn. Han søker deg, ok. En på site, tror du? Kan vi site den? Fuck. Å, der da. Headset. Headset. Du må bare på site. Jeg tror han bare rett og slett på oss. Da må du. Hæ, der er den. Du må spille til petit, spille petit. Ok. Nice! Nice! Den er bakom, bakom boksen, bakom boksen, bakom boksen. Tror du det? Nei! Så klarte jeg på første åpne. Jeg har satt meg fast. Close one. Shit, han var tilfølgelig. Ja, veldig close. Ja, jeg... Ja, for han hittet jo. Han skjøt den, ja. Thomas, du tar ikke... Åh, han ble busset fort. Stubbi. One pushing chin, 52, 52. Jeg var på bust. Du, jeg tror jeg hittet han litt purer for deg. Han er nesten død. Oh my god, jeg hittet 1.34 og 1.37. Så jeg mener det har ikke sånn. De er basically... Ja, han er en diger skudde, basically, hvis du hittet på 70. Ok. Nei, trappen. Jeg hittet 43. Ja, ok. Han er kristen, sikkert, ok. 3 round, guys. 3 round. Easy. We need to win 3 round. Round. Easy. Round. Jeg har ikke skudde på diger. Oliver, kan du bli med min? Så tar vi av bunke. Sure. Kommer det smoke, liksom? Eller hva mener jeg? Jeg smoker som Molly, ja. Oi, han gikk, han har bryst opp. Hoppa ned. Ja, da. Ok, vi har Burton. Den smoker her, så kan du bare gjøre. Vi fikk jævlig pinkers. Bare hold. Ok. Go heaven, Orin. Go heaven. Better solution. Han er en som er på. Skal jeg flashe henne, Eamon? Jeg er down. Checker. Åh, det var en kittek, faen.
Nei. Jeg er fucked der da. Flash inn til. Nei, det er ingen andre. Jeg er ingen allerede. Jeg tok en. Det er en til på garasjen. Checkers. En svøm til deg. Nice. Kollapse. Vent på hverandre. En på CT. Together. Bare vent på spillet. Der, nå går den. Shit, shit. Nice. Nice, good. You should. Taco. Nei, well played. Well played. Nå skal vi prøve igjen, eller? Ok. Kan jeg få dropp? Ja, lur. Kan jeg få dropp? Nei, sorry. Jeg har dropp. Ja, skal jeg droppe da? Droppe. Gjerne. Ok, vi prøver igjen. Vil du gå mid igjen? Hva er det? Oi! Han gikk i molotoven, det er en barnet. Han gikk og fikk i molotoven. Jævlig dritt med. Jeg løper ikke om midden. Jeg har hørt noen i min, tror jeg. Du er to sekunder min nå. One garage. Det var Molly, du kan svinge den. Sad. One boost. Man må bare ta en ny sjans for det, så der sitter sånn 3-4. Man tar alltid et lite gamble. Når den andre fyren drar opp i grav litt, så tenk. Jeg prøver sikkert bare å holde han i min. Du er drive cam, da. Hide and seek, hide and seek, na-na-na-na-na-na. Jeg ville hatt crosshair der. Next gen. Han er low, eller var han bare assed? Han ble bare assed, altså. Synes det virket som han var død. Checkers. Du er lavlig for deg sist. Synes du den? Åh, yikes. Jeg har dårlig penger, altså. Sønt. Har du lyst til å H-E-U? Oi! Spicy boy! Hallo? H-E-U da, på det roller. Hvis jeg klarer det. Jeg kan ikke helt måle ta den. Jeg har ikke våpen. Vi går for pikk, pikk, pikk. Jeg hører hjemme inn. Må ned hjemme inn. Du har B-mappen. Don't push. Go back, man. Go back. Can you please check top? Can you check on top? On boost? Ja, du. Boost clear. Nice. Vi har bomba. Vi kan ha. Hæ? Ho, ho, ho! What? Gis har skjedd i veggen. Vi har vålex, ass. Now we need tactics every round. Hører du når han trenger taktikk, da? Ok, I have strut. I'm smoking forklift. And then I'm modeling aim-in. Det kalles Execute, tror jeg. No? Ah, forklift on A. Ok, ok. Yes, yeah. Ok, so we go A. Yes, yes. No. We go C. Ja, siden vi la strat, så mener han go A eller go B. D is better. Ikke sånn shit som du driver på. I do a smoke. Jeg vil smake til appen. Aha. Go.
Han er en BK. Folk er jo... Han er short. Han er en BK. Au! Det er en folk. Det er redd one. Bare gå på hjørnet, altså, vent du. Holde bak. Vest. En på siden. Bare vent, du hørte fisen. Nice. Very good, guys. Det er OP-strat. That was us very strat, very strat. Det blir lettere å spille når du spiller med folk som ikke dreper meg instantly, ja. Ja. Another tactic, where? Jeg elsker når jeg spiller folk med hot off headshots. I'm gonna take mid control, can you take B main? Yeah, okay. Er de folk, bare spreder vi og litt av de pigs? Just go for pigs. Det høres ikke med strats. Excuse me, sir. Du sa ikke det. All be, go away, man. Rush. Ooh, I like your AK Asimov, man. Very nice. How much cost? He opened it in the pack. It costs kiss. No, kiss. He got in kiss. So 21 kroner. He is lucky bastard. So you are friends, no? Yes, he's a friend. Very good. All four. Good. Four. Huh? Four. Okay, three. Good. Three. Two. Ow. Sorry. That really hurt. You are heavy. I flash up. One sugar cube. Hit 50. Oh yeah, two. Hit 50. One for cliff. You see? MBK and the forklift. Ja, da visste han der, ass. Det er ballsy. Han visste han der. Han visste han der. Ja, den ser jo litt skeptisk om bang, ass. Hva, Nico? Yes. Okay, jeg liker gaven, det er sånn setes. Sete? Ja, det er sånn til sete. Oi, er det IK? Ja, jeg er god. Ok, jeg har hero, ikke dere må følge til meg. Bli med på A-sikker, da. Kom. Vi går på A-sikker, så kan vi hente A-kommen. De kommer springende og de roter ut av. Tror vi blir... Åh, det var en dør, faen. Det var en høyve. Det var en. Uff. Åpne handvendelsen. Det er one minute. Bare rushe på B, så bare plan. Bjør rush. Oh my yikes. Hva faen, den bak. Det er ikke bra. No. Hero AK. Jeg har ikke sett på museet på tids. Ja, men du er ikke rabbi, nesten. Oh, the fuck, det blir basic som at jeg gikk da. For egentlig skulle jeg gikk her, den ser jeg for inn da. One drop, please.
føler litt ape nå. Du føler seg som en ape da, ja. Når man har sånn ekstrem chill, så er ape helt sånn dukker opp. Do you need a boost? Do you need a boost? One boost. On vent. Fortsatt, tror jeg. We need to push out. Yes. I left B. Ja, da går vi da. Går den hit da for fem? Vent. Nei, jeg nekter på spillet. Han tutet på meg rett i hugget. We need to rush, man. Yes. I'm dead. Du gleder? Faen. Han venter på X. One Nico. Han gjorde det. Yeah, definitely one Nico. Han gjorde en dans. Ja, en guess. Rush B. B rør, da. Ok. Kan vi få noen smokes, eller? Smokes er ganske oppe. Det får vi close corners med. Og vi vinner close corners. Han måtte fikk to som er småten. Nice, nice, jeg fikk. Jeg vann. Den er vei. Og støyd. Jeg setter. City. Jeg gir headshot han. Han er 86. He's very low. One is 14 HP. Så du titet igjen veldig hardt. Da er det 2 sekunder også. Så sitter jeg en 3-2 hits. En hit 34. Ok, så han nettopp drept, så du hitet deg for 34. Og så den siste fyren hitet deg for. Så jeg tenker bare å holde bomba. Men hvor masse hitet deg for fyren? Første fyren. Skift på som i små. Ok, let's win. One boost mid. One boost mid. Jeg vet ikke når du sier som det. Det er en sånn bestilling. One boost, please. Hæ? One mid boost coming right up. One connector. AVP. One B site. Jeg tror hun er... Push together, guys. Prøver vi hva? Prøver vi? Er det? Blir ikke sånn. Det er minst en på A. Det er en på site? 50. 50. One A, we can go away. Ok. Han har vi. Du har flashet egentlig. Det er bare en... Men det er squeaky. Det er en på site, og en på setet. Så vi kommer gå her. Han skal gå bak. Han skal ikke spuke i sted. Nice, nice. Det funker da.
Come back if possible. One connector, I shoot really bad. En heaven. En was ut. Hva? En heaven og en søyt, så... Det var etter to sekunder. Er det flasher her? Jeg har ikke flasher. Connector. Ok, han så bomba. Ok, den er det best målet aim i, tror jeg. Ikke se flasher. Eller her. Der er det. Men jeg har lyst til å komme forbi her fort. Time. Tid, tid. Har du smukt? Ja. Ok. Push together. Go highway, man. Har du smukt? Quad. Jeg smukker high for at jeg så det ut. Highway. Short. EVP. Reload. Vet du den? One drop Splodel behind you. Au. Den naden er jo vondt oss. Main. AVP. Min. Oh, I hit on. Boy, I hit on. Behind. Main one. Jeg kan ikke. Hallo. Jeg kan ikke bevege spillet. Hallo. Spill. Rektor, vær så snill. Jeg kan. Folkens. Hva skjer at vi gjør ting? Det har gått tid. Jeg kan. Nei. Jo, nå dere snurrer. Jeg kan ikke gjøre ting. Nice. Hallo? Åh! Åh! Hæ? Der! Det fikk jeg. Jeg snakket på Discorden samtidig som jeg var innspillet. On highway? Highway, ja. Highway in car. One is front HP. Don't fight. Last 20 HP. He's backing off. 20. Han backa. Er han backa? Nå skjøt han. He went in CT spawn, think. Or something like that. Could be connect. Mm-hmm.
dropper på det. Er det dropp? Ok, jeg gott, jeg gott. Nei. We need tactics, guys. Vi need stress. Main. Just come in, go, just come in, go, go. Å, oh, en toksik. En på den her vei. Han var close på highway. Bak tønda. Main one. Jeg vet, men hører folk min. People in. Jeg hadde den på et sånn burst da. Det er godt her, altså. Har du fært da? No chance her, altså. Men han har 10 sekunder, så han har ikke sånn som han visste. Ja. Vi må bøye. Fuck. Oi. Han er sina. Han er borte. Han var litt sur, han. Jeg prøver å ta middag. Eller gjør det. Så nærme å drepe. One main. Ok. Han ga meg et trade. B-side. One heavy. Crush two. Pembroke on. Hammer up mid. I'm bad. Du må prøve å punishe det. Prøve å punishe. Han har to liv. To liv. Han har heavy, heavy, heavy. Nei, det er han ikke. Han har det, ja. Sandbag, sandbag. To liv. Han er på B, så... Fucking piece of shit. Hva er binden din til bomba med Eivind? Jeg har den opp. Jeg har liksom, jeg må trykke inn musikknappen. Trykk, rulle greia. Sure. Hva har du... Hva er det flashen din som er? Den er det som... Jeg har to musikknapper, ikke sant? Så det er en fremmer. Ok, hva har du som... Ah, ok, ok, ok. Ja, for da... Ok. Det stopper jeg. Hva har du som smoke da? Den andre musikken, eller den andre, ja. Sure. En nade. Set. Set. Så X-money. Set. Hva bruker jeg på set nå? Ja. Du fjerner der commandoen til botten når du gjør det på den måten. Jeg klarer ikke å styr bot. Ah, ja, du gjør ikke det. Ok, ja, det forklarer jeg litt mer. Kan du ikke ta ved bots? Nei, jeg kan ikke... Nei, han kan ikke commands. Ah, sånn, ja. Jeg trenger en bombe-command. Vil du ikke ta den til? Ja, ja. Sjekke Matt og sånne ting. Nei, to sekunder. Jeg skal sjekke om... For han logget på. Ja, det var det.
Gym. Hei, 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 hva skjer her da? Skal han på gym? Han er på telefon. Ja, ja, men han kan sikkert joine hvis han vil. Spille CS. Han er på telefon. Ja, ja, men han kan logge på hvis han har lyst, noe som det er etter at han vil lage seg. Bare at han har lyst nok. Så derfor lurer jeg på om du vil være med og spille på det. Hvorfor gamer dere så sent? Hva skjer? Hvorfor ikke? Eivind var opptatt av... Hæ? Hvorfor sacrifice du døgnrytmen din nå? Vi var det. Hæ? Det er ikke noe problem med å gjøre det. Ja, jeg finner det. Nei, men du hadde så bra døgnrytme i går. For akkurat ja. Nå. Sånn av fire. Halv fem. Gjør det? Skikt, prøve, så bra døgnrytme. Og så våkna du i sånn hele tida. Eller ti tida. Du tar jo en praven, ja. Jeg måtte. Hvor det? Måtte? Og du er ikke trøtt nå? Du tar jo en praven. Praven, hva er bombe... Binden? Praven og binds, han har default. Har du default binds? Hva mener med bombe binds? Liksom ta ut bomba, for plante. Er det ikke fem da? Nei, fire, fem? Fem. Fem, ja. Fem? Det er explosive and traps. Okay, det er mest mulig til meg, jeg vet ikke. Noen ganger bruker man. Det hindrer noen komboer, du kan gjøre. Hva? Du kan ikke gå du kan ikke på det samtidig, liksom. Mhm. Du kan ikke gå til høyre samtidig som du tar fra komboer. Jo. Nei. Det finnes en rebound, en rebuy-button. What the frick? Hva har du bomba på da? Jeg har den. Inn... Hvor er bomba? Hva heter bomba? På numpad 5. Jeg finner ikke. C4 explodes. Hvor står den? Jeg vet ikke. Hæ? Det er smokes. What? Jeg vet ikke se 10 YouTube-videoer som kom ut for 3 dager siden. Men kanskje... Jeg ser ikke mye på YouTube-videoer. Hvorfor ikke? Oi? Jeg ser bare på CS. Den er på explosives and traps. Du ser jo CS på YouTube, gjør det ikke? Men ikke noe, jeg ser ikke noe annet. Jeg ser på en måte, det er ikke YouTube. Det er jo på en måte YouTube, det er jo det jeg pleier å se på. Se på CS-podcast, og la CS-nyheter. Ja. Ok, men da jeg ser ikke sånn, hva, klassik. Klassik? Se ikke på klassikere, han. Jeg spiller sjakk i dag. Mot en dunder nerd. Det er ikke noen sjakk-URL i forhold til vannet. For litt dårlig oversikt. Du kan ikke se alle lovlige tekene. Trenger du det? For det er aldri. Nei, men når du spiller med tid, ikke sant? Og så glemmer man å trykke på tid, men så får du lite tid. Og så når du skal fikk kongen din... Hva da sånn med løpet mot slutten? Hæ? Du spilte på drøys? Nei. Jeg bare startet da. Mann til en i familien. Jeg synes ikke noen har lyst til å... Jeg er med. Eller, har du lyst til å være med, Preben? Du har svart aldri på det. Jeg vurderer å kanskje bare se på YouTube. Ja, det er veldig sure. Nei. Skal jeg spørre Elin om hun ble med på et game? Jeg kan ikke spørre. Gjør litt da. Hva har dere på camp? Hva har skjedd her? Vi spilte noe annet, hvis da... Uten Monkey Island 2. Ja, men det så mener jeg at jeg tror ikke jeg hadde veldig lyst til å spille, og jeg bryr meg ikke nok til å ikke runde seg sånn. Bruker skjermdelt, og så sa vi vanskelig gjør. Jeg finner fortsatt ikke når jeg ser 4 bomba, så jeg kan være at jeg er blind. Sa du at jeg er bomba? Mellom cycle grenades og HE grenades. Det er explosives and traps. Er det explosives and traps? Åh! Jeg tror det er cycle grenades på det. Hva er cycle grenades? Jeg tror det er... Cycle grenades er en egen keybind.
Men hva er det? Er det bare cycle gjennom grunnen hennes? Bare tar cycle gjennom. Så trykker på den, så... Ok, la meg forandre på den da. Jeg har den ikke engang. Jeg tror jeg har brukt 4 som bombe før. Ja, jeg tror jeg bruker 4. Bruker dere F som inspect-knappen? Ja. Det, man trenger jo egentlig ikke å ha. Det er veldig viktig. Hvis man skal kjøre... Ja, F er ganske, en ganske sentral knapp. Inspect på meg, spøten 2. Jeg bruker ikke Q til noe. Det bør jeg sikkert egentlig. Jeg bruker inspect på mouse 1. Inspect på mouse 1? Jeg prøver liksom å ikke bruke så mye nærheten av W og Aster. Det er viktig. Nei, men hva? Er shit med space? Jeg har lyst til å forandre til shitting med space, ass. Hvordan hjelper det å ha lenger unna? WASD? Hvordan hjelper det? For da kommer det ikke borti, jeg, ass. Tommelen. Og ringefikk. Nei, langefikk. Hvis du trykker på knappene, så ødelegger det movementen din. I guess. Ja. For da bruker du fingrene du bruker på. Du vil heller bruke fingrene som ikke du bruker egentlig heller. Ok, ja, så du bruker lillefingeren og tommeren til alt. Ja. Og du trykker bare 1, 2, 3, 4 med. Ja, men det gjør jeg. Men jeg bruker det ikke så ofte. Men igjen så er jeg fremover den knappen du bruker minst sammen, ja. Man bruker jo ikke 1 og 3 så ofte når man er... Uten når det kommer etterpå da. Bruker du tommeren til å trykke på C, X og C? Jeg blir vektet 3 pluss 2. Jeg bruker ikke tommeren på space. 3 pluss 2? Ja. Du har ikke begynt med? Nei, vi sitter og venter. Bruker bare space til ingenting, eller? Jeg har bare enda det til jumpa, så jeg gjør det noen ganger, tror jeg. Kommer du med rød, eller? I begge tider. Ja. Når hun en gang kommer neste sommer, skal Trond være med. Hun har allerede lagt seg, men hun vil spille spesielt. Hvor vil det? Melin? Ja. Melin er på kjøret. Hun kommer, altså. Fra min. Slutt å fuck up. Hun kommer snart. Hun er sexually frustrated. Gikk det dårlig i dag, eller? Ey. Jeg vant mot en dundernøy, så jeg blir meg ikke, ok? Han har 1300 rating. Dårlig. På Leeches. På Leeches er ikke det ganske dårlig? Jeg vet ikke. Bedre enn Bernardo. Hæ? Ja, men det er ikke dundernedd, og jeg får ikke til å si det. Jeg kødder, men det er jo bra på meg. Det er ikke dundernedd. Det er bra at jeg klarte å slå han. Det er sjukt, ok? Jeg slo han en gang. Bumpe. Jeg bumpet med nesa. Jeg kommer til å D-rank igjen, altså, hvis vi fortsetter sånn. Jeg blir rett på blitz, men når vi spiller sånn uten T-bars, så hva faen? Gi meg faktisk smurf rank. Det snur. Gjør all. Nei, på skjermen din. Ja, satt og stream. Jeg har webkamera. Hallo. Jeg var hjemme å drikke, og så blir det på 2 timer. Du kom faktisk. Hva er det du kom med? Gå og chillen. Ikke Mario Kart. Hvorfor gikk jeg hit, egentlig? Jeg ble inne på do. Jeg er syk sulten. Hæ? Jeg er sulten. Vil du ta meg tøffer? Hei, Trond så spiller CS med piano. Hæ? Trond spiller CS med pianoet. Han har en piano foran tastaturet. Eller som keyboard-ting. Han burde bruke det som styring på CS. Gjør et handicap. Jeg tror han trenger det. Jeg vet ikke, jeg tror han er litt washed up. Han gikk ikke å carry oss i sted. Åh! Jeg
Det er sånn at du rank på Smurfets sine vilje. Skal jeg se hvem som ikke er washed up? Sprudle. Nei, jeg var in my prime, du. Jeg drepte jo folk i dag. Ja. Det var faktisk det. Jeg drepte opp til flere, faktisk. I dag? Ja. Oppbygde du det i andre, eller? På de to i sted, liksom. På dem vi tappet så hardt? Nei, på dem vi akkurat spilt. Må jo ikke tronte oppover når den spiller. Tron, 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 tron. Tron. Hæ? Må du se oppover når du spiller? Nei. Du har jo skjermen oppe, takk. Se på meg. Vent litt, vent litt. Men jeg har ikke sett på sånn. Hvor er skjermen? Det er skjermen, så... Det er jo ganske nice, jo. Hva mener du? Hey, that's pretty nice. Det er Discord. Likte hun at du plukket en candy cane fra juletreet? Da jeg begynte å spise på den tidligere i dag, men bare gjorde den ikke ferdig. Gjorde den ikke helt ferdig? Du sparte den. Hva gjorde du vel? Lurer jeg på. Han skulle gå på do. For livet han på CS da. Jeg har skjermen nærmere enn alle dere, tror jeg. Han skrudde og CS, og... Jeg har skjermen nærmere enn alle dere til sammen. Nei. Jo. Jeg har skjermen skikkelig nærmere når jeg spiller. Jeg har den ganske nærmere, tror jeg. Nærmere da. Nei. Hvis det hadde sånn at... Du lener så langt bak deg. Det er sant. Sitt jævlig teit inn. Hvordan ser vi nye skjermen av Brian? Du så jo... Hvordan jeg var på landet, jeg følger jo. Jeg har ikke spillet CS siden nå. Ja. Du, hva faen? Du, jeg tror ikke jeg fikk... Det var sånn 1-2 games der jeg ikke fikk under 30 kills, liksom. Det skal ikke være sånn. Hva faen? Hallo? Ja. Du er som er for... Jeg ble kicka. For uka siden. Nei, det er bare livet. Nei, jeg ble kicka av Steam. Hvor ofte er de nye maps og sånt, egentlig? Det er ganske skjellig. Alt for skjellig. Okay. Det er veldig ujevnt. Ok, ok, ok. Game of Skate, Trond. Game of Skate. Ok, hva sa du da? Plass, velt på en plass. Her. Hvor mange her er giret på bordet? Er det mulig? La meg se... På stretsen, deg. Ok, ok, ok. Skal du... Skal du ro, da? Det er et oppfatt hjul, da. Ok, vi starter med en... Hvor mye opptatt er det, liksom sånn? Vi starter med en... Bra for en kalender. Vi starter med bare en blunt og så... Hvorfor gjør du det på kvelden, da? Blunt og så... Nei, ja, men jeg mener at liksom hele... Ok. Var det noe blunt? Det er blunt. Shit, ass. Alt er byen, alt er byen. Nei, jeg har gått ut av spillet. Hæ? Jeg har gått ut av skate-spillet. Fuck! Jeg skal gi deg en vanskelig. Jeg skal gi deg tri-flip til nose-blunt til laser-flip, da. Ok, jeg har ingenting 27, 28 og 29. Da tror jeg det vi struts, da. Nei. Hvordan er det egentlig å spille litt DS på Vibe, tror jeg? Vi trenger tre andre folk, da. Samme som før, egentlig. Samme som før, egentlig. Oh, shit. Jeg snakker gyros, liksom. Gyros opp. Men sånn, vi går en hel dag, blir vi til neste game. Bare gjør liksom strøtten til nå. Kan jeg prøve å svømme, liksom? Jeg tror du bunnyhopper jo hardere enn meg. Kødda. Jeg bunnyhopper ganske shit. Mercenaries. Oh shit. FPS'en blir ikke påvirket av at du streamer cam på Discord. Hva er decoy-knappen da, Josh?
den blir påvirket. Jeg tror den er sikkert beast setup. På, tror du merker ikke forskjellen på gameplayet ditt når du streamer cammen din? Ikke på cammen din, men det påvirker det som en rare spill. Så du kan sitte og spille sånn her hele gamet? Ja. Holy shit! Beast of the beast. Sånn en dunderbeast da. Han ble boostet oss. Ok, samme strat som vi har gjort siste gangen. At vi smoker stairs og jungle. Og så flasher vi ut. Easy. Kan du stairs? Ikke sånn. Eller kun stairs. Kun stairs. Nå skal vi drape dem, eller? Smoker stairs, du og Gunnar. Er det ned der? Ja. Ok. Jeg skal flashe dere litt, vet du ikke? Ikke gå sånn at dere fighter. Jeg er litt skrift i Odo. Same. Han går, ja. Eller en laser. Før de gå. Jeg har lagt meg, liksom. Flasje. Bare gå. Flasje. Du har spurt mot dette. Flasje sitter nå. Det er ingen der. Han må le. På Palace, på Palace. Han er inne i Palace. Griptron. Griptron, han var en som sier. Hæ? Hold det. Ok. Ja, en jungle, stairs og connector. Oh shit, det var det sånn. Nei, jeg tror noen skulle holde han inne i palace. Hva? Du ser død, eller? Du ser ikke død! Å, du får plante her. What the fuck, Oliver, hva er det? Hva gjør det? Oliver er på en tur, hva faen? Vi er på B. Hva? Ser du det? Ser du det? Gjør du det? Ja, ass. Nei, den lagger, ass. Med en clutch. Med dårlig lød. Ta han. Burst? Burst, ass. Det er bra. Det var en clusterfuck av en runde, ass. Det kunne jeg godt, da. Du kan kjøpe dyglen. Du kan kjøpe noen dyglen. Det der var sprudle sin feil. Alle sammen er vel bare hvite og si det. Du vil bare hvite? Ja, du. De sa at det er en palace, og så begynte jeg å klente. Nå kan du se hver palace. Hæ? Kunne du se hver palace? Jeg trodde du liksom stod og så inn i hjørnet. Og så var jeg sammen min. Han kom helt ut opp på plattformen, eller bare skjøt ned bak. Jeg sa at det var din feil før det skjedde, trodde du spole, herregud. Vi er fremme nå. Ja, det er alltid min ting. Kis, det er jo ikke dårlig av det, Kis. En er palace på dommerslag. Ja, faen. Jeg minst 33 bottom mid. Åh, han bare instantly dynka meg, han. Fett. Rep. Peter boostet him. Hvem Peter? Jeg minst boostet, Chris. Elin har skin. En er palace. En er short. Strudle, sier. Du ser hva du gjør. Jeg tror han har dynka litt, så du kan drepe ganske bra. Hvis du får et skudd på han. Kom. Ok, vi kan ikke sjekke. Pass på, jeg er short. Whiff alle skudd da. Du blir ikke påvirket, men du blir kjert opp. Jeg spurte litt. Åh, det er en 42. Hva faen skjer med plante i det? Det er ennå en du tenker. Jeg tror den hit er, ja. Du one-shotte her. Du one-shotte med Deagle. Men jeg har egentlig ikke treffet det. Jeg tviler på om du peak med. Det er en høyeste. Bare gå slow, så kan du peak den. Han er i hjørnet til høyre her. Jeg tror kanskje en short da. Jeg tror ikke han har hørt noe av en short. Det var en shorty. Han så meg. Ta en fyren til connector. Vi har connector. Han ser meg. Der ja, herlig. En kiste connector. Nei, shorten da. Siste short. Nice. Ja, han fikk ikke bomba. What? Nei, han har bomba. Eller ikke bomba. Bare hold den. You're alive. For en jævlig clusterfuck av gang. Begge to. Jo, nå gripper jeg liksom. Begge to. Jeg bare går rundt da. Oh shit, ok. Nå kan bygge av forskjellige plasser, ok. Her man står firebox. Ok, så du er first contact her, man? I guess. Avhengig av hvilken det angår.
Oh shit, cam change. Oh, en defuse. Oh. Nice. Okay. Han stikker til den jævlig mye. Det var sprudelig sin feil. Oh, ja, for det er sånn. Han saver den. Taver han. Ja, du. Jeg hadde sjans til å ringe uten meg, ass. Ingen vil, Eivind vil legge pika, jeg lover. Han vil ha best til å vente. Åh, faen, jeg snur. Han vil ha best til å fuck. Har vi skjøres? Vet du hva faen bottom frag det? Ja, har du en frag og en deagle. Du, en frag og en deagle. Alle her! Step up, please, ass. Du viser meg... Everyone's here, jeg smash ultimate. Jeg må ikke til å spille. Ok. Kan vi ikke miste bomba bak meg? Nei, det er bare igjen. Jeg kan bare plante av. Jeg tror jeg har det. Ok, Eivind vil gase, annet altså. Nei, Eivind, slutt da. Hva er det her? Jeg bare gikk det. Hva er det? Gitter boost, du. Ok. Minus rep. Det blir minus rep, ja. Gitter boost. Strulle, hent åra, hent åra, strulle. La oss roe tilbake, Jørgen. Jeg gjør det etterpå. Nå er det jeg vil si. Skal vi ta default, eller? Default? Ja, ok. Ok, det er noen som kan flashen for toppen. Jeg får inn i connection. Hvilken posisjon spiller jeg på det? Jeg kan inn, jeg kan inn. Ok, ok. Jeg tar det over rollen til henne. Ta rollen min pussy. Jeg er på. Jeg skal gå ned. Hva? Det er ikke så hjemme da. Jeg måtte pushe veldig hvert. Du er en på svindet. Connector... Jeg tok ikke til. Ok. Jeg tror du må aldri lage noe knåpen er for tidlig. Den var aldri en halv i midten. Det er en palace som er hit da. Du må egentlig crouch jo. Ja, jeg gjorde det. Det er faktisk jeg sånn. Han gikk ut. Ja. Ok, han er høy. Tok en. Oi! Det er stille! Jeg vet ikke hva som skjønner. Ja, det var tre, ja. Jeg rekker å si. Jon, du snegger det. Snegger, Trond. Det er demoen, særlig snakk. Jeg rekker ikke å se noe. Streame, Trond? Nei, det er jo webkameraet min som stirrer på skjermen. Ah. Samme prøvd. Samme igjen da. Nå må du gå på igjen da. Vi har en som gikk på, har vi? Ja, det er sant. Jeg blir litt av fokus. Den smoken er synlig på høyre. Jeg er sånn litt, ja. Skal jeg flashe inn connector, eller? Flashe. Hopp ut. Window. Han går uge. Hva er jeg gjør om? Vi skal bare ta en AX-ekke. Er det noe playhacks? Playhacks? Kan du smoke, og så bare... Kan du smoke toppen likevel? Nei, kan du. Kan du... Ok, kan du ta... Eller gjør du feiler på stress? Ja, da? Ok, det gjør jeg sikkert. Så, det er ikke veldig betryggende, men vi er ikke satt på... Jeg tror jeg kan ta... Skal jeg ta seg? Bomba går en bil fra AX-ekke. Jeg tror ikke jeg var. Jeg faker, jeg er mid, altså. Ok, jeg bare skal smoke jungle, så bare går vi. Vi har ikke sett... Jeg flasher ikke setet nå. Åh, det lander faktisk stairs. Jeg kan stairs smoking, guys. Jeg legger da en jungle. Det er flere... Gå sette, gå sette. Gå sette, jeg flasher nå. Flasher. Jeg tror stairs smoking første smoking. Det er bare flasher. Flasheren her er sånn... Flasheren her er sånn han, men er sånn meg selv. Er sånn han engang? Han så ikke ass, du. Jo, han var helt ass. Dunne sette var helt ass. Han RNG, han RNG. Han har sett det sikkert da. Eller bak. Eller min alt der. Han var lås. Nei, han var slå. Det er jo hvem jeg skulle gå, ass. Ja, det er da. Sitter AN der, ass. Vennene meg til venn. Jeg har ikke mistet AN der ennå. Vi har alle sine venner ombo. Det er gammel fink nå. Jeg prøvde å streame...
Discord. Jeg flytter på igjen, for jeg har sol i morgen. Det er en fyr bare... Oi! Hvorfor hører jeg alt som er dobbelt nå? Helvete. Fuck, er flere dimensjoner, Marcus? Er flere folk mitt? Er det igjen? Det er to sikkert du. Hva faen? Hvorfor gikk vi siden? Tror det funker? Begge to flere. Det er folk i Conjure. Tror du for det å skrive noen flere på det? Oh shit, jeg gjorde det. Det så ut som du er helt på wallbanger. Er det en linker? Du vet ikke. Å, han er bra med Eivind. Han står i hjørnevestert, liksom bakom. Han kommer til å ta våpenet ditt, Anders, skjønner jeg. Han er på Rydar. Jeg vil ha Molly og short. Han kommer til å være short. Bare vente for... Molly er rett. Tør langt ifra han kan gå. Han har AP, han ikke? Eller vi vet ikke. Eller han kan AP. Han ødela Vins. Vins. Han var veldig sikker på at du ikke var. Åh, det var bra at du crouchet der, ass. Han var veldig sikker på at du ikke var. Speeder, ass. Det er bra at du død. Men nå kan jeg faktisk bare... Eller bli fanget. En... meme, ass. Ok, jeg bare smoke window med en gang. Jeg trenger ikke å smoke toppen. Skal jeg ikke det? Ok. Bare bli hjemme din da. Jeg flasher bak til deg. Ingen i vinduet også med han. Kan han ta? Hva er det? Jeg er nede nå, folk. Hva er det? Slutt, da var han død. Bedre, ass. Han er der. Vent, hitta en. Nei, jeg støtter ikke meg. Oi! Bak! Det er oss. Hva faen, bak? Hva faen, så han meg ikke? Trond, hva faen er dere? Ok, nå... Spring vekk, spør i runde. Det er nade. Nei, det der var for finlig, så må gå. Ja, det var akkurat det jeg tenkte her også. Ja, det er tur, ass. Jeg går helt opp, ass. Bestemme da, Kiss! Det er for at jeg driver screenshare, jeg sier, ass. Ja! Nå kan steppe litt, krikkelig. Smoky B, og så går du, ja. Easy strats. Jeg vet ikke om jeg rekker, ass. Jo, bare spring. Nei, ikke gjør det. Vel, nå kan du bare smoke B og gå B. Smoke B og gå B. Kikk. Det er ganske plutselig. Send, og så spring, la den springe vekk. La den, ok, jeg har ikke noe tid til at det er mye jeg setter trykker på det. Bare for å prøve på planen. Oi. Der har vi den! Det er jo gummitasjen, ass. Gummitasjen? Jeg greier ikke å bestemme. Det er mye pressure. Man tror det er mye pressure. Oi. Ok. Do you feel the pressure, boy? Ass. Vi skal ikke nå, Ass. Nå skal jeg dø mid. Ok. Jeg springer. Jeg satser på at du har vinduet. Og så bare skjønner. Du har de folk da. Han kan bli assen for connector. Det er litt toffelig. Jeg flasher bak. Fuck. Er det defaulten her? Vi har absolutt ingen på det, ja. Fikk jeg da. Ja, den beste defaulten. Ok. Det skjer, folkens. Det skjer. Oi, den fyre. Hæ? Brød? Short. Jeg kan flashe rundt neste hjørne på short. Jeg vet ikke om jeg gikk hvor han gikk. Han kan være tung. Gjør du nå? Oi, jeg feilet. Det kommer igjen fra. Oi, vi har ikke bomba. Ja, han kommer. Trond. Hver gang det blir flashet, så klarer ikke kamera ditt på 43. Nice. Det er jo en som var på CS-spillet. Fuck! En var. Han er lo. Hit 87. En 10. Nei! Scouts! Nei! Okay. Skal vi rushe han nå, ok? Ok.
flink som er faen. Jeg bare entry. Kan en smoke... en som klarer å smoke sette? Jeg kan gjøre det. Jeg bare gjør det om meg, og alle andre brunner på rush. Skal jeg flashe så jeg smoker med en gang? Ja, bare gjør det. Jeg skal gå inn med en sting. Ja. Se scouten, det er scouten. Det er en bullshitter, altså. Det er en rungo. Det er ikke tanks. Ja. Snurrung unge. Pønt den. Han kan ha hoppet den min. Det er true, ja. Han kom til det. Men jeg må gå, frikkens. Jeg skal våpne tidlig, faktisk. Hvor bra? Hva du skal gjøre? Same ass, jeg må opp det. Let's talk about the fan, bro. Ok, bare kall. Du trenger ikke å ha på ting, men ikke. Disconnecta, vi kommer da. Hva gjør vi egentlig? Oh shit, jeg ble forvirret. Vi blir banna. Det er to stykker av. Ikke banna. Ja, ah, primary kan ta hvis du får den. Ja, 20 liv. Oi, det gikk jo først. Det var topp min. Han er helt opp. Nei. Helt... En pelles. Jeg hittet alt. Ok, nå er han helt opp. Det var ikke alt. Han bare, for han har akkurat sikkert. Han siste standard. Så det er to min sannsynligvis. To mid, er det sånn? Sjekk om akene mine der. Ja, kom. Vi sykker å styrke litt. Flasher bak der. De har tatt det. Hva? Hallo? Det er han. Eller, jeg vet dere. Du har en sete. Oliver smaker sete. Jeg har en sete. Bomba har du, Trond? Han ser det headshot egentlig, eller? Ja. Shit. Bomboyen på ninja der, altså. Ok, kan noen ta toppen mitt smukken, så går vi silent B. Vi kontakter B litt. Du kan gå gjennom B. Når han ser det, så spukker vi. Vi går B, sammen med støtte på støtten. Ok, ja. Smukker du? Jeg smukker støtten, så bare går vi. Skal vi ta sånn juicy line-up, så? Med sånn million smokes og flasher. Det skjer jo ikke vi. Hele veggen. Jeg hører noen. Hvor da? Hvor kan jeg gå uten besøtt? Kom sakte ut. Den går jeg. En er short. Hva er du steppet? Jeg ignorer den. Short. Jeg vil gå plantet. Flashen er sånn, altså. Kick, please, er noe. Fyder og boostek. Synes du? Ja, det er fyr. Oi. Vi ble litt drevet da. Big yikes. Men taper bare for dem, så er det å gimmere. Prefer a wall hex. Preffe åndelig. Hva betyr det da? Jeg skjønner. Tror du meningen av det pre-fire? Det er sånn prefer. Hva ble du nøttet på? Oi, hva faen skjer? Jeg hører folk spille. Jeg har hørt dem inni her. Fy faen, jeg blir ass av ramp, ass.
Ja da. Den du lever på kampen, ass. Stunet var bare en fyr som hadde gått forbi meg. En plukker bombe. Oh shit. Oh my god. Bomba, eller hva? Bomba? Vi må bomba. Vi kan ikke gjøre noe uten bomba. Hvor er jeg? Fuck bomba. Men det er faktisk ikke. Se på min mappe. Herman er kjøbe. Hå? Hå? Bomba, siste du nå med bomba. Hvor er den? Hold shit. Det er klinsjer jeg var med der, altså. I sted når han fyren snikk seg bak dere mid. Så to er på trappa her. Han stod her i plain sight, og han har gått ut døra her. Stille for de. Han vil at du skal delete seg, altså, for de camper. Rulle i cash. Vi la speak. Samme som pistol. You la speak. Ta stairs, så ikke sett. Kan jeg gå? Ja, men så ta stairs. Skal jeg ta den? Jeg vet ikke om jeg får det nå. Jeg kan ta stairs. Du tar den eneste jeg husker, så... Skal jeg ta stairs nå? Men det er fort, ja. Si fra. Samme som pistol. Gå stairs. Ok, en jungle. Ja, jungle. Den fyr. Det er mongoler. Det er i morgen. Kiss, spring. Jeg tror jeg spring. Det er noe jungle. Den er rett bak deg, så. Oi. Han. Gikk på siden. Nice. Det er så jungle. Åh, hvis du får teppe der, det var jo så nyttig. Det var den siste kissen, altså. Det var det fin køy på, altså. Hvorfor skjønte du? Hva gjør du? Hvorfor? Han blir med mobben, ja. Prøv, tilte du den? Jeg vil prøve å få one-tappen på han. Hva er det for vim? Vil du gjøre 11-3? Gå igjen, da. Hvorfor kan ikke jeg bevege meg? Kan du ikke bevege deg? Jeg kan ikke bevege meg. Jeg er hemma i huet. Nå kan du regne. Jeg bare går chill på ellers. Ok. Why you have turned off? Kom igjen, du bro. Åh, det står to og chillet. Nei, kom igjen da! Ja, da var han det, du. Vent her. Ja, her er det også. En short. Hjelp meg! Kom igjen. Åh, jeg gikk for... Helvete! Klarer ikke å ta short, altså. Tyr. Du da. Short. Nice, short du da. En sete. Hva synes du? Det var gul der, sikkert. Kom her, fru. Er det den du hadde sett da? Nei, short. Ja, kult. Kan du gå rolig over? Åh, bra AFK. Ok. Mordig AFK. Tron med OP. Ta han da. Hvordan tror du jeg klarer å snike meg før han reagerer på meg? Han hørte. Hallo. Det står så stort. Han er short. Åh, vinner rundt. Det var ikke artig hvis jeg bare gikk opp og skjøyte nå etter hvert avgår. Hvorfor kan jeg ikke bevege ting? Det sekunde. Han prøvde å komme seg vekk fra meg, ikke sant? For ikke dø fra meg. Chille holde min far. Åh, shit, altså. Jeg tror jeg mistet en hjernesel av det der, altså. Holy shit. Ok, kan jeg bevege nå? Takk jeg tar. Skal alle kjøpe julen sin? Jeg kjøper det. Let's go! Flasher ramp? Flasher en T, tror jeg. Det er ingenting, tror jeg. Jeg tror B. B. Eller? Ja, de er B. Ja,
De er 100% bak. Jeg hører meg på skiden, da. Jeg tror ikke det er ingen døde enda. Jeg vet ikke hvordan det er. Åja. What? Au! Skal det være en headshot? Fyr på van, tror jeg. Noe sånt. Bench van. Du berater. Alt kit, de hadde med bomba. Han var rett inne, da. Du var så jævlig rett for å skite i hodet. Han var jævlig. Fuck, vi er sug, ass. Easy knife. De kan ta force, og så gikk du hvis du tar det. Jeg tror jeg ville gjort det. Ok. Det er prosent. Let's have our lives. Det er ikke å kjøpe, ass. Nei, jeg er på A her, sant? Å. B er på A. Nei, på B. Jeg hører folk B, hører folk B. Veldig bomba, ikke da. To er hjerts, en er kart. Bomba er to oppen min. Hæ? To sikkert, to. Hei. En er oppe her, hit er 27. Hopp ned. Han legger jo som en gud, da. Oi. Nei! Kompisen hans, resten. Drepen nesten. Hulika? Hulika? Jeg fikk en knife. Gunner noob luck music. Hæ? Det er jo noob luck music, dude. Da, fuck. Jeg tror det er bomba. Kom hit. Men det er ingenting i mening, ikke? Den plantet. Vi har jo bomba! Hvor den plantet dem? Ja, vil du ha det øye? Sure, da. Kan du holde det for langt ned, så kan jeg stoppe høyre. Nåååå! Begge var jungel. Syfres, du hører en problem. En gikk inn i window. Jeg hører ingenting nå. Really noob ghoul kill! Jeg må bare skyte fra midd inn i... Syfres, hører han det. Jeg hører det en midd, hvertfall. Så jeg bare skyte. Da går det Eivind. Ja, men det er minus 68. Hvor er det ikke det hele hånda? Hæ? Hva er det? Hæ? Hva er det inne der? Tappet ingenting. Jeg hører B. Hva skulle du? B. Heita han hit. I 42. Kanskje jeg ikke rekker å drepe det? Skal du leke med han? Han må gå BLL hvis han skal bombe. Jeg tror at han har så lite hjerneskjeller at han ikke klarte å tenke. Ja, han prøvde ikke å trace det. Han prøvde ingenting. Jeg tror han bare tenkte sånn, der er bomba! Ah. Vi kjente å ta opp hjemme kun fordi Trond trodde at vi vant. Han slutt og tull. Slutt. Trond på 3 runder, men Trond får ikke å gå. Nei, det var 2 runder. Eller, en runde var vanskelig. Jeg kunne ikke fått 1 ekstra runde, går han til. Lisse Joda. Mr. Neida. En var UG. Hvem var det, ja? Her, felles. Følg med. Jeg vet du skremte meg så jævlig. Jeg sa jeg må bygge. Oh, shit! Eivind! Da kaller jeg meg bygge. Bomba her. Her bomba. Get smoke på meg, så kan jeg... Jeg har bomba.
Så han her. Du så han? Hva betyr det? Gå opp bjabs, heng bjabs. Hvordan så du han? Hæ? Jeg gikk, jeg gikk fra underground. Åja! Oh, altså Ravagnus snitte... Jeg synes det var short, da. Jeg vet ikke, hva faen. Peter Boos Hacks! Hvorfor kaller de ikke det ny musikk? Jeg skjønner ikke. Hvorfor er den... Det må inside vekk! Det er Peter. Det må være en sånn russisk band eller noe sånt, da. Peter! Nei, nei, det er Peter Jakob. Jeg klarer ikke! Hva traf det? Hva traf det? Hva traf det? Å, det er med skytt. Det er en tiller. Hit 88. Fyr hit. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det. Han er død. En tiller. Hva er det? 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 Det er jo ikke. Skal jeg droppe den, eller skal noen droppe? Ja, samme for meg, ass. Hva vil du ha? Han blir ikke igjen. Ikke her, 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 men ikke. Who dead? Hæ? Jeg skjøter den. Ok. Jeg flasher over, liksom. Erik. Det er one way, ass, dude. Fuck det her. En ny, en på set. Han er død. To til. To på set. Oh, shit. Nei, det var gul. Hva er det? En på set. Da han jo. Kommer han USP? Hvordan? Han plukker meg lopen. Ja. Hva er det, men du har den? Den er inn i hjelpen. Hvis du ikke hadde tatt det, så kanskje. Kom igjen, si etter. Hold. Flytt det. Bak alt, men bak alt. Å, han bomba en pelle. Ikke så bomba en pelle. Bomba en pelle. Å, kjell, den har han altså. Se på en pelle. Er sånn. På Ninja, hva er det det heter? Har du kommet opp helles, eller? Ja. Chill da. Hæ? Jeg følger ikke med, altså! What? Jeg følger ikke med! Sitt der, sitt der! Jeg følger ikke med! Sitt der, hopp opp, sitt der, hopp opp! Hæ? Skjøter du med en bein der, eller? Hæ? Hvor? Sitt der, hopp opp! Ok! Oliver? Det der er opp, da! Ja, men han bare så det hopper. Står opp, chill! Han lette til Willy, men han sånn. Willy Wonka. Hvor er Willy? Mener Valdo? Mente du å si Willy der, eller mente du å si Valdo? Willy. Oi, hvem er han Valdo? Han prøvde å finne Willy. Nei, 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 nei. Jeg fire opp, ja. Det er ingen som setter for mye AP. Jeg er jo ikke bare budgetet AP. Jeg tar ikke så mange AP. Flash på B. Hittet 94, nice. Jeg lurer på hvor mange jeg hittet sånn 97 og sånn også. Ok, jeg må noskoppe. Gull noskbyder! Å, shit. Jeg er på last meldingen, så jeg ser for å skyte folk jeg. Åh, det er han. Jo! Jeg fikk en video, altså. Han tok en slavhopp der. Det er veldig viktig å hoppe der. Man trenger å hoppe den for å komme her ut. Hvor er han? Oliver, ser du den? Nei, han bare skyter i veggen. Han er helt vild. Han er jo liten. Han ser på hvis han skjønner. La meg ruge. Da vet jeg, shit. Hvor? Han som heier. Gul. Gul! Gull noob music! Hva skjer den? Hva skjer den? Skjer den? Skjer den? Skjer den? Jeg tror ikke du kan skjønne. Eller ikke. Gull! Herman. Gull! Jeg prøvde noskoppen. Skikkelig hadde siden, da. Håper du noskoppen tuller, ellers så... Tror du ikke jeg legger siden. Gull har gjort det. Gull har gjort det. Gull har gjort det. Ah, ok. Ja, for jeg gikk til gutten. Kan jeg ha på tropp? Å, å, han som var oppe! Han som var oppe! Der har vi den! Du burde ta opp oppe, nei faen. Ok, der, jeg må ha den oppe. Ingen sideren, folkens, ingen sideren.
Jeg bruker for å øle inn deg. Ok, jeg kaster ikke skade. Ja. Hvis vi tar og bruker for lite sidearms for mange ganger, så får vi en customized... Hva var lyden jeg? Hvem er? Hvor? Jeg er liksom... Tar du rolig? Han tar du! Han tar du jævlig rolig! Vente. Vent. Hvor er han med siten? Fart! Oliver og Herman har... De skal vinne runden her, altså. Bare vent en pike uke, ikke? Jeg kommer ikke til å skjønne hva som traff en. Å, faen! Ikke skjønne! Skulle jeg skjønne Milvar for skjønne? Oi. Nå må du skapte den siste kusen, da. Han ringer! Han ringer deg! Nei! Faen for alt. Hvorfor døde ikke han? Jeg skulle no-scope det. Hvordan døde... Men hvorfor døde ikke jeg var bomba? Var han ikke nærme nok det? Shit, akkurat du var oppe. Ja, nei, nei, burde egentlig gå på, ja, fuck! Jo. Ok, alle... Shit, da, dere, rip. Det er noob-musikk, ikke? Du tar B, ja, da tar jeg... Nei, du tar A, da tar B. Ok, easy. En gutt eller gutt? Det er en noob-musikk, ass. Dude, jeg har aldri blitt kalt en noob-musikk i hele mitt liv. Hæ? Ja, en jungle. Jeg så det også! Det var jævlig rart! Hva faen? Hæ? Ah! Jeg er en jungle! Hold opp! Ah! Det er minus 50! Takk, Helene! Hæ? Nei! Han hopper jo bare. Han hadde gult timing. Hører han en mid, eller sånn? Nei. Flere til å hoppe mid, tror jeg. Da, jeg føler. Nice walk! What you mean? Ok, det var viktig å baie den runden. Han kommer seg dit! Jeg vet ikke hva som skjører med. Come on, will he kill? Jeg tror han bare latt folk gå forbi hverandre. Bare for å fucke med hjernen vår. Bad game. Hvis ikke engang du kunne hoppe opp fra window til nether room. Du tenkte en annen kist. Hva går av Trond og Eivind i dag? Window til nether room? Ah ja, jeg vet ikke du kan gå opp til nether room. Spille med Masgarden. Vi driver å spille med Masgarden, folk. Folk, det spiller vi helt jævla. Jeg har aldri i livet mitt blitt kalt en noob-musik heller. Det er nytt, altså. Vil du ikke danse? Ja, sure. Sure. Gunnar noob-musik! Faen, hva var det der? Excuse me. Faen, dere fucking musikere har skjønt ingenting av det, altså. Skjønt ingenting av det, altså. La oss prøve å forstå det. Hva kan det være? Det er bare... Hva kan du gjøre med han? Kanskje det var sånn 10 sekunders timer, og at musikken ikke spilte av det sånn, i alle fall. Og derfor var jeg noob? Åh, han hadde sikkert irriterende musikk hit. Ja, kanskje. Ja, det er med B. Men det var han en knife som sa det på samme runde som knife'en da. Ja, det er sikkert han. Du nødt til å skru på 10 sekunder som musikk. Nei, det var jo så nødtig. Jeg gjorde det. Men det var av, siden jeg har spurt. Jeg er faktisk sykt mye... Oi! Det var nade. Det var for pinlig, så må gå. 100%. Hvor gulf er det? Okay. Hvis du får teppe der, det var jo så nødvendig. Det var det fin køy på. Kan du ikke bare ta dere rå grillpølsene dine? Hør folk be. Det er Gorby-nen. Eller bom til Gorby, det er jo den. Hæ? Det er ikke noen. Ja. Det er ikke gift. Han legger jo som en gud, da. Oi. Hva gjør det gav? Gunnar Petriks rep. To humlige sønt, da. De folkene bare sa at hele teamet våre fucking hacka. Det er ofte logisk. Jeg tror ikke jeg ble kustet av hacker, eller? Se, det var ikke en gang jeg som fikk play of the game.
Nei, jeg mener... De sa bare at de... De sa Erna hacks om hvert sekund. Ja, de gjorde det. Ja, det var guld de sa at hacka. Kick Erna, kick Erna. Jeg hadde ikke musikket på noe. Det var ikke jeg som fikk MMP den runde. Jeg hadde treffet vår leke. Ja, det... Så hadde vi kunnet gå det. Jeg håper vi møter dem igjen. Det var så jævlig hjertelig. Nei, det får vi møte en... Er det fremfallet her? Å, du kunne ha freefighter, eller? Jeg har ikke sett dem som sendte meldinger. Du dødde dem, vi spiller dem? Ikke si meg engang. Oi, vi spiller mot team, jo. Hadde noen som streamer? Gjør det, da. Oi, da. Hjelp av noen i spawn, da. Tok han. Tok han her, da. Nei, de står jo stille, da. De... Hallo? Jeg hører bare om igjen. Kan noen hjelpe meg? Åja, det er noen spawnen vår, yes. Ja, vi så jo drepte dem med spawnen deres, vi. Spesifisere spawn? Ja, du må jo spesifisere. Vi er sånn hele tiden bare ser på spawnen uten deg. AVK? Hva er AVK for noe? AVK for en. Problem. Jeg prøver å kjøpe kit. Vi er liksom der at jeg prøver å kjøpe kit på fuckings T her på storyen. Vi er der liksom. Her går vi ned. Det var et jævlig viktig jobb. Faen, jeg grabber grosser. Nei, han er også meg som må ikke være blind. Det er toksik, toksik, toksik. Toksik, toksik. Nei, mann. Kom, du er plente. Elin. Og en er oransje. Hva er det som kjørt? Hva er det som kjørt? Hva er greia med køkte fuckings fargen vår, jøs? En kjørt. En heaven. Heaven. Det er ikke en deagle toxic. Vi ser den siste nede av besiden, da. Åh. Det der er fucking treff-wall-hack. Jeg trodde treff-wall-hacken, men jeg tror ikke jeg fikk det til. På den siste fyr. Det er så god, da. Kan jeg nå 50 kroner av han, eller? Sier du som ligger over meg med et kill? Ja, nå ja. Et kill, ja. Bra, da. Jeg tar pulsen. Nei. Hvor er det? Ta en pulse. Det er mye bedre for å spise en pølse. Det er kjøpet, du. Det er kjøpet en balle. Kan komme så fort, det. Hvorfor er det blå? Ja, fargene er skrift, ass. Bare Eivind som er sånn... Akkurat, Eivind er ikke, ass. Ingen er riktig. Ingen er riktig. Jeg tror jeg også er sånn skrift. Ikke du alltid gjør det? Han bomba. Elin, kom da. Vann av AFK. Å, du der! Han sliter oss! Han sliter oss! Han sliter! Hei, du. Elin, platt. Ups. Jeg ser det. Noka, noka. Jeg ser banken. Jeg har bank. Jeg er chill i bank, liksom. Au, den er lang! Lang, eller? Erna, dropp meg. Helt fyr farge, ass. Dette funker ikke. Dette funker ikke. Kan vi hvorfor kan du ikke bytte farge i midgame? Hvis du vil bli med. Jeg tror jeg kan flashe den på skjort. Nå har jeg svurt det. Bare tømme når jeg rører. Hva er det du der? Jeg får se. Usikker på om det er noen toksik.
Det er en toksik nå. Hva? Hva faen? Elin hacker! Elin prøv hacker! Oh shit! Ja, jeg må lyse. Oi, hva faen? Oh. Elin ble prøv hacker på. Jeg smukker. Close det. Det er en prøv... Det er en toksik eller noe? Så er det noen shadow player? Alt F10. Alt F10. Det er sikkert shadow. Nei, han jobber jo. Han jobber jo av Herman. Ikke det å gjøre. Ikke? Du må ha den på. Typa alt set først. Nei, nei, nei. Usch, det er på. Men det var bare lagret siste 9 sekunder. Ja. 9 sekunder? Ja, nå, hvis det er første gangen, så kan det bli skreft hvis det ikke er på lenge. Nei, det er ikke første gangen, men jeg kom bort til å slå den av først, og så slå den på den. Så det lager jeg sikkert bare fra slåen. Ja, ja, sånn. Takk. Jeg lasser ned vodden din, da. Ja, sånn. Ja. Dere har sånn sykt internett, så det er sånn 2 sek. Jeg har mistet 50, eller jo? Oi, hallo? De vet at to er her. En er Lower Park. Lower Park? Og en er Connector. Jeg kan dere begynne å gå ned Connector? Nei, de er... Vi har ikke Lower Park. Ja, vi bør holde deg litt sånn. Hold du short. Jeg bomma! Jeg bomma! Det er en bank. Det er en bank. Ja. Ok, men da går vi inn i Connector. Det var en connector. Åh oh, faen, jeg er så dårlig til å innpytte, jeg. Fikker du da? Vent, hittet jeg en fyr? Åh, jeg hittet faktisk folk. Det er to lurer! Ja, det får meg en fyr akkurat. Jeg blir faktisk destroyed av timingen. Jeg blir destroyed? Oi, det er ikke slutt! Oi! Baksett, baksett! Fy faen, Lurin! Jesus Christ! Det var massive, ass. Ja, det var mye som skjedde. Det var mye som skjedde rundt deg. Du bare fucking hoppet rett for det skoven min. For så måler du meg, så flasher du meg, og så nader du meg. Ja, han var jo rett der. Fucking kønt. Du kønt. Hæ? Nei, jeg snakker ikke. Du drar ut en truck. Den fyrer opp på børte. En er i connector. 91. Push han? Nei, han er ikke igjen. Ta han, boy, jo! Jeg bomma, jeg bomma! En bak oss, ikke steppe! Det er to bak oss. Det er ikke to, det er ikke en til her da. Men jeg dør, Oliver. Jeg så bare spørsmålstegn og X. Det er jo da, da! Nei, ikke det. Pushet du nå. Han var der, jo. Oi, jeg mener, jeg klistret fast på minimappet, ass. Oh, shit. Gud, jeg er trøtt, ass. Jeg kan bare snikke på han, Chris. Gud, jeg er trøtt, ass. Er det flere? En heaven, en heaven, en heaven. Det er bare en heaven. Han har bare snikket opp på han. Assassin's Creed, det jævlen. Knifeen. Knifeen. Nei! Hva faen, Eivind? Hør ikke på alle som sier. Drep på han. Ghoul. Nei, forsiktig med å gjøre det. Jeg er veldig fornøyd med det. Hva gjør han? Let's go! Han er for rart, ass. Han er lover toksik. Nei, jeg kan ikke lover toksik. En lower park, men jeg... Han pusher ikke, han er pusher løpet. Da spiller han. Åh, det er så timing. Hva faen? En er B, en er B.
Eren oppholder en kind of. Han er returnert. Hvor faen er han? Oi da. Faen ikke du ser oss. Jeg spawner meg liksom. De er bak. Kommer det å komme fra sånn T-spawn? Vi går opp eller? Så han er burde. Vent, Tim. Du bør ikke gå for rett opp da. Slapp. Jeg screamer jævlig der altså. Hva depp? Ja, jeg screamer på flere måter. Herregud, men her er min da. Ja, sånn går det når du flasher, flasher Molly og... Ikke se på stassen, folkens! Ikke se på stassen! Slam på sted. Gang game på den. Jeg så to mot B, da. Det var en annen på A. Du kan bli spurt han, Bare sørt ut. Ja, vi trenger bomba. Help på. Herman, kom igjen. Ta av meg. Jeg kan bli spurt først, da. Oi. Ok. Pass på kongen, du. Å, det synes jeg er å hoppe her. Ja. Hvor? Det er en bak den store grønne boksen midt på seg. Her, ja. Ja, det er litt sånn. God mål. Ta på. Det var kamen, da. Mm. Tror du det? Ja, tror jeg den. Ja, det så ut som det kom med en bank. Sjekk hvem som drepte. Ja, det var han på da. Det var han. Han tror det var gældig gammel på måten. Tulles, ok. Nå vet du hvor skjønner. Han der. Ja! Ja! Hva skjedde nå? Du skulle ninja. Oi, jeg plukket meg det oppe. Vent på den her. Ellen, vil du ha AWP? Jeg skal ikke ha den. Ja, jeg liker den. Jeg skal gå gjennom hele gamet uten for gutta. Det er mitt mål. Jeg bare står i pre-fire, så jeg. Og kastet masse nades og dreier folk. Jeg synes ikke det er en good team. Ja, det var så sjukt lengre games, jeg vet ikke om det er det. Det guttene har fucket å treffe en skit, altså de har en dårlig dag. Jeg har en dårlig dag. Jeg har en skikkelig revva dag, liksom. Bomba er tilbake i spawn, men jeg kan gå og hente den. Det er en dag. Jeg har ikke bomba, men jeg vet ikke dem. Vi har A. Bra. Hva er det dere? Ja, men du går tilbake igjen til bomba. Hallo, Chris. Jeg hører folk under. Hva heller dere på med? Bare gjør sånn her, da! Ingenting. Jeg skal få klipp til montasjen. Det hjelp. Skjer det? Skjer nå, du skal blende buss. Bye. Faen igjen. Hør du? Hopp! Hører! Det accomplisher ingenting. Mordemann. Hvor er han? Sikkert T-spawn eller sånt. Jeg sjekket hele mappet. Nå sjekket spawnet meg så hele dritten. En som jeg ikke sjekket var monster. Han var monster.
Eivind? Ja? Det var en fin review av det på Steam. Oh shit, en monster, en monster. Jeg rekker ikke å drepe, jeg rekker ikke å drepe. Eivind, du rekommender The Cooling. En er lung, en er lung, en er lung. Nå sa det, lol, og så tar man det. Hæ? Unnskyld meg? Det er en skudd, jeg føler jeg skulle skrive. Kjøp på bildet på Discord, folk. Hva ser du? 22,6. Ikke gi dem en runde, folkens. Jeg mistet en tast. Du mistet en tast? Oi, gutten! Oi. Shit, fraffer han ikke den første dosken? Jeg vil. Få to kills. Du får runde her, altså. En AP toilets. Hvorfor sier du Elin? Det er en avbetalig løs. Føler ikke. Det er noen følelser. Bare gå rundt og knife'en. Ødelegg self-confidence. Det var grei tid, liksom. Grei tid? Det var sånn tid å drepe en mann. Der har vi den. Ha! Destroyed. Det var en til lengre bak der. En til om, en til om. Sånn. Oi, vet du hva? Skal vi se det, Dizor? Smoker selv. Hvorfor... Ja, det er to sekunder. Stå inn i smoken, da er vi kuling. Good job. Ta meg. Han hørte det, han hørte det, han hørte det! Han hørte ikke det! Oh, god, jeg er stød. Gå, pikk jeg, pikk jeg. Hallo, da. Pikk jeg, pikk jeg, pikk jeg, pikk jeg. Det var en legendarisk synd, ass. Du, jeg føler, du, når du bare tittet meg i flashen her, da visste jeg at du var død, ass. Ja, hvis den ikke hadde gjort det, ass. Han bare sånn, ja, der var den her, ja. Slappa deg med flashbaggen. Shit, ass. Nei, ikke du der, nei! Det er bare sånn, nei, no, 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 no. Hittet jeg, så gikk alt til helvete. Ja, vet du. Det var flash. Det er to sekunder. Helvete! Nå, fin pikk. Hva er jeg sitt fast i? Ballongen? Ballongutten? Kan du sette deg fast i den? Yes. Du kan stå på ham også. Kan man virkelig? Jeg tror ikke likte han begynte å... La oss boost opp i ballongen da. Trond ble fuckings Minecraft da. Jeg må gjøre fuckings jumpscare. Du kjør den. Det går jævlig nødt til. One tap, one tap. Hva er det? Han gikk inn i. Det er bomba. Han var klar. Gutten var klar. Tissen kommer fra bank eller... Bank eller... Bank, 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 bank. Det går bort. Flashen er det assen. Helt sikker på det. Hva er det flasha? Ja, du hørte den bare under der, så er det høyre der. Skal vi kalle det headshot? Jeg tror det er det for å kalle det. Ok. Garbage. Garbo. Garbo, man. Søppel. Oi. Absolut fucking trash, dude. Garboen din. Headshot. Hvor din? Nå skjøp. Hei. En hoppet opp fra... Hei. Å, nå kjøp! Ok, ok. Hallo, det er en. Det er en tek monster. Ja, jeg kjører, jeg kjører. Jeg går opp setet. Det var en dude. Hvordan kom du forbi den? Jeg skjønner ikke. Jeg tror duen er død, ass. Det er en lang historie, ass. Jeg tror det... Jeg så han, han er monster. Jeg kan ikke... Han er monster, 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 Ja, du drar å holde deg long liksom fra toilet, mens jeg drar... Jeg skjønner ikke, jeg gikk forbi sånn to stykker.
Jeg skjønner ikke hva som skjer. Jeg var ninja. Jeg bare sånn, det kom en pime shotgun, springer jeg på meg, jeg bare, what the fuck, skjer det? Hva er det for det selvmordsbomber? Jeg bare spurte et monster, jeg. Så han ikke med noen, da. Har de ikke headset? Jeg tror ikke. Jeg tror bare jævlig safe for dem. Jeg kjørte en. Jeg bør kanskje gå for kills, da. Jeg tror han begynner å... Han gjør det samme igjen. Gutten? Jeg gjør det samme igjen! Jeg har bare flickshotet en fyren som er på hoppet. Nei! Sprova! Sprova! Meg! Jeg bomba, ta bomba. Det siste du nå, Oliver! Ja, jeg skjønner det. Oliver med skillshot. Hvorfor går begge deg? Det går fint. Det er en trickshot, det er en trickshot. Oliver bør gå først, så bør Herman prøve. Ellers kan dere spille. Åh, skjønner, han går mønster, han går mønster. Gud, hvor høy sens har du? Holy shit! Holder du? Jeg kan ikke gjøre det her uten å få vondt og uten å bli større armene neste dag, liksom. Jeg er feil, sånn. Hører du, Trond? Hva? Hører du, Trond? Det er sint. Han er... ...nubbet. Ah, en monster. Det er toksik. Det skyter meg, er null liv, Kiss. Jeg knocka, bare. Nei, hallo, her igjen. Der er det så kjent. Hvordan går det her så fort? Jeg vet ikke hva som skjer med, ja. Jeg har mistet helt taken på, altså. Hva er det spillet? Jeg håper du har streamet. Har vi slått deg av streamen, vet du? Appbox. Ja, plott. Jeg tror det er short med runde, men... Jeg presser. Hvorfor måler jeg? Det var meg som gjorde det. Måler du? Jeg tror jeg er nødt til det. Prøvendte rush. Ja, det går døyre mening, men jeg tror den... Ape monster. Pusha han. Hvis vi bare bøller med ham. Så han kan du tro? Eller hva er det her? Båne er med som faktisk fucker over rumpa, altså. Jeg er på døra. Han er under. Jeg tar den! Ok, du tar den. Jeg går for knife, ass, faktisk. Halla, følg med. Jeg tror han bare todd og headsetet, ass. Tror jeg også. Jeg begynner å tro noe sånt, da. Han har vært bank, han kan chille bank, ingen har sitt bank. Jeg ser ikke noen muligheter. Jeg skjønner ikke hvor det er folk er. Hva? Hva? Han var sikkert bank. Var han long? Kanskje han var long? Nei, det er ute. Han har vært long. Nei, han er ute. Han skulle avslutte gamet, altså. Litt av en stream. No streaming. Akvarie. Det bruker å rushe inn av det, masse. Jeg må ikke gå sånn. Wohoho! Han var sur, da. Hvor mange folk der, altså. Hvorfor må du ta den? Ok, det er clear. Jeg vil kaste pistolet. Hva? Siste oppa, siste oppa. Han er ute fanny. Jeg skal ut. Åh, her var det. Dere på A kan bare chille, B kan bare chille, ass. Hvor er Herman? Nei. Siste døren er ukjent. Jeg hoppet av i stedet. Fann, jeg tror han er short. Han er short, ja. Han er short. Døffe. Ha, døffe! Det er faktisk. Skal bare pranke. Spamme boksen, Ellen! Oh, fuck. Han gikk for å save seg selv.
Du som mister denne runden. Save seg selv siste runden. Jeg tror vi mima. Save yourself. Reverse sweep. Vel, vi har ta 14 runder. Ja, kan vi ikke gi en sjanse? Skal vi ta 3? Det går alle bare står i spawn og ikke gjør noe. Ok, alle står i spawn, alle står i spawn. Hva er det for, nei, hva er det for noe meme? Hvor lenge er vi igjen da? La oss lage en lek da. Vi kan bare røre oss litt sånn også bare. Botte litt. Hvor har jeg ikke SP? Du skjønner nå. Hei, la oss trap inn, Trond, hjelp meg. Nei! Jeg skyter før jeg er ferdig. Jeg tror den går bedre, altså. Ok, det går bedre da. Eller skal vi bare se? Nei, det skjønner. Oi, en flash! Ikke det som mest lyd, da. Kommer long. Hør selv. Hallo? Ja, jeg hører en. Jeg med lowbreak. Oh! Oh, shit! Det er lite! Hva er det for? Hei. Vi er altså. Jeg kan bli kicka der, altså. Siste long. Siste botten. Hvem sin strat var der? Elin. Elin. Du må begynne å gjøre ofte. Oi, den er der! Oi, han er bot! Oi, jeg trodde botten var lenge bak. Faen, han ble lite den som skulle skjøre. Ja, han bare sånn, let's go! Altså, bare ser på fem stykker av ham, men hello? Det er noe man skal kalle Vålex. Du spiller faen med Gita og gjør på hodet hans, holy shit. Jeg fikk en første dun gjennom en små... Oi, shit. Osh. Teamet, Bisker, faggots. Han har et poeng. Sier mens vi har vunnet. Basically. Det er bare fordi vi coin flyter. Nei. Men vi har i hvert fall ikke tapt i runde. Oi, shit, det er så. Jeg ble tur da. Jeg tror den fortsetter. Åja, det var en tiko, ja. Ikke det, det er as. Jeg tror jeg må ta. Jeg har bomba lignet det. Tisa er da med, boys! Tisa er da jo AK-orkest i OP. Hvor er folkene? Nei, nei. Sikkert long, kanskje? Ser ingen long. Å, shit, tør litt. Er den på do? Den fjær, den for fonden. Den for fonden. Den vet ikke hvor long. Connector. Den var bare skudd, jeg vet ikke. Connector, connector. Connector. 2-1, en er connector. Kan du gå B? Hvis du går B? Den er rett uvalgelig. Hva faen? Å, han var så klasse! Hei. Hallo? En water. En heaven, eller en? Ok, da en heaven og en short. En short, en short, en heaven. Ja, han kan gå ut. Bare gå frem til bomba, altså. Jeg gav det. Hva skjedde der? Skjøyten er ikke, ass. På byen. Kurs han strøk igjen, eller står jeg med UST? Ingen for å ta sjø. Ok, men kan vi gå for to boost da? Kan vi ta fem boost? En boost på trøkken, og en boost ved skiltet, kan vi se. Jeg boost bak trøkken, da. Noen kommer seg. Der går jeg i hjørnet. Der. Den kan sitte på. Ah, ja. Det var der skulle være. Vil du ha jobba? Nei. Ok. Ok, ingen går. Ok, det var ikke den trucken, men det funker da. Sist beholder long, eller? Island, Uber, Norge. Det gjelder liksom sist. Er det ikke bedre hvis du crusher? Kan jeg crouche? Det er bedre, bedre, bedre. Nei, jeg står oppe. Jeg smaker det. Vi bare one-tap den fra even da. Jeg blir inn med. Å, det er bot, ja. Oi, den er her. En long, en long. Det er en long, en toilets. En long, en toilets. En long, en toilets. Se bak dere. Nei! 90, to liv på short! To liv på short! Gå for han, dritt i alle andre. En er da opp. To liv på short. En bak pillar, en på short. 89. Det er ikke han som er lov. Fuck. Og to på short. Fuck. Jeg tviler på han filmen som har fucking 80 liv til å pike deg. Vi springer gjennom connector, alle sammen. Ok. Vi gir ham en jævlig softy spray down. Med våpen? Connector? Nei. Nei, med lite våpen. Med lite våpen. Med syspla? Du og berett oss. Smålig våpen. Det er nok til å drepe en fyr liksom, men det er ikke noe skryt da. Ikke nok til å ikke drepe en fyr.
Gå opp, høyre siden. Ja, høyre. Mot skåne vår. Ja, det der er høyre. Ingen har hørt oss, ingen har hørt oss. Ingen har hørt oss. Definert, definert. Unnskyld meg, folkens. Stiga! Stiga, hva er stiga? Ok, vi følger til. Okay, vi går rett frem. Fremme ball. Det er botten. Helvete, de er bøtt. Du er nesten ikke det, ass. Det var en max-leve-bot, ass. Lobotten er visst, kan du gjøre. Skjønne med å gjøre det som fan, ok? Booster! Ikke du steppes med, da? Oppå spulsen der, oppå spulsen der. Oppå der? Jeg går fragget. Må jeg... Den gikk da med alle, bø. Ok, kjør! Her da, sånn da. Må vi. Tror det, ass. Hvem er man gjør det? Er det da? Det er litt som meg. Sånn? Jeg tror. Hva faen da? Hell. Nei, det var. Det var. Det var. Hvorfor jeg sitter? Fuck. Det er easy, easy, easy. Gå i hjørnet, gå i hjørnet. Au. Du dør, altså. Gutten. Det er ikke mitt planter. Jeg håper. Kan jeg også? Hvor skal du stå? Nei, piker frem. Hvor skal du stå her, min? Piker monster. Ja, du bør. Ah, jeg går på big guns, ass. Jeg går på big guns. Jeg står holdt connector, ass. Drept den? Ja. Ja. Oi, lol. Jeg var ultrevelig. En playground AWP. Lekerom. Wow, du der! En party, gikk jo. Vet du hvem går? Fortsett å gå frem, men det er god. Hallo? Jeg hører en connector. Nei, over. Han går... Over, okay. Han går over. Snikker igjennom. Nei, vi holder vi. Så jeg prøver å gjøre den opp, ser du. Der kommer det, der kommer begge, ja. Begge. Ok. Faen, ah, nei, jeg ville drept den her. Oh, shit. Jeg vet hvor. Jeg tror vi hjelper oss. Åh! Oh. Shit. Faen, ass, du killer meg. Hvorfor går det fra den fyren som jeg har? Hva ble det? Det var han jeg kunne si. Eller kan jeg få en digo? Kan du? Hmm. Han er vel godt innstig, du vet hva? Hvor er min? Jeg fikk ikke digo. Jo, her. Jeg blir bare søtt, ass. Jeg vil godt innstig. Faen. Nei. Hvorfor er jeg slitt? Slutt, eller? Nei, au! Hæ? Hvor er du? Si en gang til. Jeg hører folk faen den. Faen den, faen den, faen den. Si en gang til. Jeg ser ingenting. Det er folk som går gang på A. Folk går A. Hæ? Eller kanskje botten. Han går langs... Shit, alle her, alle her, alle her. Kom, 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 kom. Det er botten, ass. Nei, det er flere. Kom, kom, kom. Nei, jeg er ganske sikker på det er botten. Og en lang. AWP. Oi, oi. Mm. Åh! Oh. Ok. It's fucked! Ok! Jeg så fyller jeg. Takk! Åh, får vi så bra match da nå? Jeg ser ut, ass. Det er sånn fire, sånn. Hæ? Hva faen? Det er så sitt? Ja. Jep. Ripte en rysma. Jep. Det startet når vi hadde landet. Ja, men da må du bare være våken gjennom hele natta, og så søver man til dem her, ja. Easy. Men jeg vil ikke det. Jeg vil ha det gøy og godt i jula. Hvorfor gjør du ikke det gøy og godt i jula hvis du... Ja, da fikk jeg temporary cooldown på 21 timer nå. Hula, hula! Hele jula! Hula, hula! Ok, jeg tar kvelden. Ok. Så har vi sikkert i morgen.